Det har i grunnen ikke gått noe galt. Det kan ikke vi si i forhold til det. Men det har ikke gått fort nok og raskt nok til å få den nødvendige driftsgrunnlaget som gjorde at den kapitalen som ble plassert i dette konseptet kunne lønne seg. Men grunnlaget for kronegruppen som går inn her nå, så er jo det ikke tvil om at det er en plattform her nå gjennom driften og belegget. De omsetter jo så nærmere 20 millioner kroner her, som er startpunktet fra i dag over videre. Så sånn sett så er det sånn at det er mange hoteller i Norges land som har det mye verre enn utsikt. Så gav seg det nå forslag om at en skal få støtte for å legge de ned. Og nå har jeg lest det nettopp, nemlig at det var så mange hoteller i Norge at hun burde få støtte til å legge de ned, slik at de ikke var en del av virksomhetene i forhold til det. Men omsetningsmessig, beleggmessig, så har altså ikke hotellet vært stort nok, eller hatt nok til at det dekker de investeringene som er. Men det skal ordne seg nå? Det håper vi og tror at det skal ordne seg nå, nemlig med at vi får annen type aktører inn, og får de med på det laget, så skal vi altså løfte disse her i neste 2-3-4%. Og det snakker om små løft i forhold til det som ligger som grunnlag. Hvor mye må denne økningen være? Altså, når begynner dette å bli et oversiktsforhold? Ja, vi har sagt til oss nå, fellesskapet får til det, at vi skal bruke dette året her på det. Og at vi skal bruke dette året her til å lage grunnlaget, lage det elementen skal til i forhold til det. Og som Helmer sier, det er at kronegruppen har en så sterk posisjon i forhold til det. Så i det øyeblikket dere var så dyktige og fant ut hvem som skulle være driveren her oppe, så har allerede det medført økt booking til dette hotellet. Burde dere vært tidligere ute med å trekke inn den kronegruppen? Hvorfor vi ikke var tidligere ute og... Ja, burde dere fått inn? Ja, det kan du si, men nå skal ikke du beskylde meg for at kronegruppen er først her den 3. januar. Det var ikke minst om det. Og andre tar på seg. Men du kan si så det, ja. Det er komplekst. Og jeg må også skjønne det at det er ikke bare for kronegruppen og så si så det at det er hei, Svein. Ja, hva er det du vil når jeg var på besøk hos dem for et års tid? Hva er det du vil? Nei, jeg har gjerne et hotell dere kunne ha interessert å drive. Ja, det tar vi i morgen. Ja, og så reiser jeg hjem. Altså, hvor lenge har du jobbet med dette? Jeg har jobbet med Utsikten Hotell siden jeg ble ansatt i banken 1. april 2008. Og da også for å få inn nye aktører? Det var jo ikke det viktigste den delen i forhold til det, men... I forhold til hotellets utvikling og sånne ting, så ser vi det at nå har vi lokalt her, så vi kommer nå på et nivå her lokalt, som gjør at det er fornuftig og riktig å finne aktører som Helmer sier, som har altså et markedsmekanisme, en markedsområde, som er mye videre enn det som har vært grunnlaget for hotellet nå. Så nå skal vi ta med oss det vi har, som ligger som konsept nå, og skal vi utvide dette med en stor ny ring, som gjør at vi får effekter av alle disse her. Kan vi si litt mer om det? For dere er jo litt inne på ting at jo, det er mange hotellprosjekter i Norge som nå ligger ned. Noen snakker om å kondemnere dem, og mange sliter som ligger litt ut forbi. Men det som er forskjell på Utsikten, det er to ting. Det ene er at Utsikten har, og det er mange banksjefer som springer seg opp i bakhand og kommer til oss, og ikke får oss å gjøre det. Men det var veldig få prosjekter som har stått ut i banksjefen som Svein Hermansen. Det er den ene ting, og den andre er at Utsikten er ikke et utkanthotell. Det er ikke et av de kondemneringsferdige hotellene. Utsikten er et hotell som er bygd for fremtiden, og som ikke er i den kategorien som et problemhotell er. Det er det som gjør at vi lyst til å komme her til. Og dette er rett og slett lyst. Og vi er heller ikke så dumme at vi hadde kommet ned her hvis ikke vi så at det var i fremtid, at det ikke var mulighet til å tjene penger. Selvfølgelig skulle vi tjene penger. Og hvis vi skulle utvikle oss videre, kunne være med å utvikle Utsikten videre, så må vi tjene penger. Men først må vi
gjør jobben over tid, så kommer pengene. Men fokuserer vi beint på pengene med en gang, så kommer de ikke. Fokuser på oppgaven, fokuser på salg, fokuser på markedsjobbing nå, fokuser på personalet, trener de, fokuser på gjesten. Hva er godt for gjesten? Gjør mer av det. Fokuser på samarbeid med alle som vil dette hotellet vel. Fokuser på samarbeid med de andre kronegruppene hotellene, men også andre hoteller i Listerregionen, rundt oss, sør, nord, hvor det måtte ligge hen. Det tar tid. Men det kommer. Hadde vi ikke trodd det, så hadde vi ikke gått.